det bildet som jeg ofte har brukt på situasjonen, at partene de danser en dødsdans på kanten av grunnen, og de svinger mot denne kanten, og noen ganger helt ut på den ytterste kant, men så svinger de tilbake igjen, og så tar det noen dager eller en uke, og så er det en ny sving bort til denne kanten. Og det er klart det skal veldig lite til før man så å si faller ned i avgrunnen.